Velkommen til Elins julekalender. Jeg håper at du koser deg i denne her førjulstida, og at du lærer også noe nytt her med denne julekalenderen, at du virkelig tar til deg disse løftene og profetiene, og at det virkelig fyller deg. Jeg håper du blir berørt av disse kunnskapsordene som også blir gitt ut. Og det er jo noen oppmuntringsord og profetiske ord også som blir talt ut av disse gjestene, og jeg håper virkelig at du har blitt berørt av Gud, at du har blitt helbredet. Jeg ønsker så at du skal få en berøring av Gud, og at du skal få en brann i hjertet ditt etter å lese Guds ord, og at du tror på Guds ord, og virkelig tar til deg den maten som Gud har tenkt at du skal med hans eget ord. Så det er min bønn for deg i denne adventstiden, at du virkelig skal vokse med Gud. Og jeg kjenner selv at det har virkelig gitt meg masse å sette meg inn i løfter og profetier. Det er så viktig at vi gjør det, at vi studerer Guds ord og virkelig tar det til oss og tror på det. Så når troen vår smelter sammen med det, så kan det virkelig bære frukter i vårt liv. I dag skal du få en ny profeti og et nytt løfte, men aller først får du et løfte av meg. Ja, da skal vi jo ta nummer 12 i dag. Da er den her nede. Og da leser vi den sammen. Herren har fortrolig samfunn med dem som frykter ham, og han skal lære dem sin pakt å kjenne. Salme 25, 14. Tro det eller ei, dere, men dette her er også en av mine favorittvers. Jeg tror hele Bibelen blir min favorittvers. Det er jo så mye bra. Så ja, men dette her er jo sterkt, for dette her forteller jo Gud sitt hjerte til oss. Han elsker oss så mye, og det står at han ønsker virkelig å ha fortrolig samfunn med oss. Du kan lese det på den måten nå. Når det står sånn at Herren har fortrolig samfunn med dem som frykter ham, så betyr det at han ønsker det. Han vil ha fortrolig samfunn med deg. Så hvis du frykter og elsker ham, så ønsker han å ha fortrolig samfunn med deg, og han ønsker virkelig å lære deg sin pakt å kjenne. Og det betyr at han ønsker å lære om seg selv til deg. Han vil virkelig at du skal forstå han. Du skal forstå hans verden, hvordan han tenker, hva han føler. Han ønsker virkelig å dele sine hemmeligheter med deg. Ikke det er fantastisk? Så sterke løfter i Guds ord, altså. At han virkelig ønsker å være sammen med oss og fortrolig samfunn med oss. Det synes jeg er så herlig å vite. I see someone with a skiing injury. You've been skiing, and I feel like you had a fall when you were skiing, and it happened maybe 9 years ago. And the Lord is actually healing your arm, and he's healing your leg because it had multiple fractures, there were multiple problems, and the Lord is restoring your body. It was 9 years ago, maybe 9 years and 3 months. The Lord is healing you right now. There's someone who, as a child, you were in a car accident, and because of that, you've had all kinds of issues with post-traumatic stress disorder and fear. And the Lord is actually healing your mind, and he's going back in that memory, he's going back in that car accident, he's healing you in Jesus' name. I also see a picture of someone that's had a bad family relationship that's been estranged for a very long time. And I see the Lord giving you a golden key, and that golden key is for forgiveness. And right now the Lord is giving you a supernatural ability to forgive them and release them. And the Lord's going to restore that relationship. He's going to restore that brother back to the family, that sister back to the family, that son back to the family. And the prodigal is coming home. The prodigal is coming home. The person that was lost is found. The person that was blind is going to see. I see someone that has a carpal tunnel. You've had a hard problem playing piano. You love playing piano, but you can't play piano because your wrists and your fingers, it causes you a lot of pain. The Lord is actually releasing your wrists and your fingers right now. He's releasing the tendons, and that carpal tunnel is leaving you right now, and you're going to be able to play instruments again and sing for Jesus. Han ble såret for våre lovbrudd. Han ble knust for våre synder.
Straffen rammet ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår så har vi fått legedom. Jesaja 53,5. Denne profetien ble profetert av Jesaja ca. 700 år før Jesus kom til jorda. Og hele det kapitlet er jo kjempesterkt. Det handler bare om alt det Jesus skulle lide for oss og detaljer rundt det. Det er liksom profeti på profeti på profeti. Jeg vil bare anbefale deg å lese alt sammen i sammenheng. Det er så sterkt. Men det handler jo om at Jesus skulle dø og lide for oss. Og det ser vi jo igjen og igjen i Nytestamentet. Når du leser den fortellingen både i Matteus, Markus, Lukas og Johannes, i de siste kapitlene der i hver bok, så handler det jo om når Jesus døde for oss. Og når du leser igjennom det, så skjønner du veldig kjapt at Jesus valgte å dø for oss helt frivillig. Det var ingen som kunne ta hans liv. Han sa det rett ut. Det er ingen som kan ta mitt liv. Jeg velger å gi det frivillig. For jeg er nødt til å bære dine synder. Det var det han måtte. Han måtte bære dine synder, dine sykdommer, alle dine skrøpeligheter på seg. For at du skulle få sjansen til å bli frelst. Og da sa jo Jesus at det er den som kommer til meg og tror på meg. De gir retten til å bli kalt Guds barn. Og det var det som skjedde på korset der, som ble profetert så mange år i forveien, så skjedde det til punkt og prikke akkurat det som ble fortalt. At Jesus skulle komme til jorda, han skulle lide for oss, stå opp igjen på den tredje dag, og sette seg ved Guds høyre hånd. Og han lever enn i dag, og han ønsker å være din frelser og din Herre. Og han bare inviterer deg til å komme hjem til han, for at du er som et barn, og han bare sier, du er så velkommen her i min favn. Han ønsker virkelig at du skal komme hjem til din pappa Gud. Og det var det Jesus gjorde for deg på korset, da han tok dine synder og bar dem på seg. Er ikke det sterkt? At det ble profetert så mange år i forveien, så detaljert, stykke for stykkevis og stykke og delt her og der. Over hele Gamle Testamentet så finner vi liksom om det som Jesus skulle gjøre på korset. Det står litt her, litt der, og så samler du disse profetiene. Det er så sterkt. Så jeg håper det berørte deg i dag. Gud velsigne deg. Jeg har fortsatt en fantastisk fin dag. I dag så er det 12. desember. Jeg tror jeg må begynne her nede nå. Og da er det bare 12 dager igjen til jul.